Hjemmelagde karbonader er lett å lage og smaker veldig godt. Du starter med karbonadedeig og tilsetter krydderne. Det er viktig å blande godt, så bruker jeg revet løk og hvitløk og tilsetter potetmel. Og så skal man spe ut så du får en farse, så det er viktig å bruke kald kraft når du gjør dette. Ellers så kan liksom deigen sprekke litt. Når du har fått en fin farse, så er det på tide å lage karbonadene. Bruk gjerne aluminiumsfolie, så blir det ikke noe søl på benken. Form karbonadene runde, og gi dem et mønster med en kniv. Dette gir en bedre stekeskorpe. Så steker jeg dem på ganske høy varme i smør, før du legger det over i en stekeform. Så steker jeg de ferdig i formen før servering. Sånn er det egentlig bare å fortsette til alle karbonadene er klare, og så har du en deilig middag. Lykke til!